Hei, velkommen. Jeg heter Jostein Rensel. Jeg heter Bo i Bue. Jeg heter Martin Orflot. Og jeg heter Jorunn Lossius. Og i dag har vi et veldig spennende program. Vi skal møte altså en liten gutt som heter Serin. Vi skal møte noen frivillige, norske og noen utlandske, holdt på å si, fra New Zealand. Vi har mange mennesker som vi skal treffe. Og vi skal også få treffe et nytt tilskudd her i staben i Kristiansand. Så det blir veldig spennende. Hjertelig velkommen til Mercy-magasinet. Nå skal vi få møte Serin fra Senegal. Serin, han tvilling, han har en tvillingbror. Men etter hvert som guttene begynner å vokse og skal lære seg å gå, så skjønner mammaen og pappaen til Serin at Serin har utfordringer med beina. De begynner rett og slett å vokse utover, og jo eldre gutten blir, jo større problem blir det her. Han kan ikke leke og løpe på samme måte som de andre gutta. Han opplever også å bli plaget, at han blir ertet og holdt utenfor, og når de skal begynne på skolen, så blir det her virkelig stor utfordring for Serin. Heldigvis så får de høre om Mercy Ship, og de får en time ombord på skipet, og der får han den operasjonen han trenger, også den der gode rehabiliteringen som tar en stund, der du går med gåstol og læres opp til å gå igjen, men han blir skikkelig, skikkelig god. Og det som er litt ekstra fint med Serin, det er at navnet hans, det ga mammaen og pappaen til han helt spesielt, og det betyr, Serin betyr potential in greatness, og det er vel sånn oversatt ment for noe stort. Ja. De tenkte at denne gutten har lederkvaliteter, han kan si fra, han er tydelig på hva han vil, og vi i Mercy Ships, vi liker jo det å tenke at vi alle er skapt av Gud, at vi er alle ment for noe stort, og nå som Serin har fått den hjelpen han trenger, og beina hans har blitt så fine igjen, så kan han virkelig få lov til å leve opp til det potensialet som Gud, og den planen som Gud har for hans sitt liv. Se her. Mana mom bim judo mom ak fallu ñom ño séxandu ay séx lañ légui bim judo ñom nek nañ ci ba kuma ki commencé dox ki dox na presque ay 2 mois mo mënul dox bim déna ba gëna dëgër nak légui tanki dogu ubbé ko ño xamné nak problème tanki amna moko téewal wayé li ci nek dal mom wax dëgg yalla ci ak jaxlé won jaxlé bu metti amon na ndax parce que xalé yépp dañuy dem di foy mom du mëna foy ci kër gi lay top légui dem na ba ay morom ñepp mëna ñoo dal jang mu ndo dal jang ndax bu guéné xalé yi dañ koy togn mu leen sañé xéer da xéx ak ñoom ba wagneeku su programme amé wala xew su mëna ko démal mënuma man bo demu duma dem ndax suma yeggé nit ñi dañ may xol dañ may rétan wa médecin bi mom yam da ko démon diko wax mëna ko légui mom yeen wa batt bi ñi ngi ñew mom moko bind mëna légui na def entatanda pour su ngeen ñewé mom mu dem fofu sen dundu soppeku na bu baax li ngay ngeuk gis ci xalé yi moy manam buñ fi ñëwé pour opération parce que buñ fi ñëw pour opération li ci ëpp ñom ñi nga xamantene seen tank dafa dëng ñom ñoy and manam awma différence parce que ki ak ki ak ki man ak mom ñoo mel bu ko défé da ngay gis xalé yi belli nga gis manam ñu uppé ko free commencer faux cafré. So when we do these surgeries, we can expect that he can have a normal life. He can walk and he can go to school and university. Serin's definitely he's a tough little cookie. He's very ready to walk, and he's shown a lot of strength and perseverance and courage through that for such a little guy. Opération amna lu bax amna ciopitu bu bax bu mu indi sen aduna bo xamantene dinañ meuna bolo ak yenen xalé yi dinañ meuna maga yo xalé normal donc chirurgie bi après manam lo xamantene luy def ciopité ci seni dundu la ak ci seni dundu wayju tamit xolinu société bi jëm ci ñoo. He said that he's very thankful and by my is going well for. This is a really exciting day for Serin. We're really sad to see him go, but we are so excited to know that he is ready to go home and he is ready to live his life. Waye lima xamne dal moy ci ne ci man ci contenté ngirté dal mom mën mo wax lepp dal. Ma yaa ñepp content nañ kay. Ah mom kay mom bari na rek li ci ne ci mom kay ñepp content nañ kay.
Vi lever i så spennende tider, og det er så store behov, og nå i mai så kunne Mercy Ships komme med en ganske så stor nyhet, Martin. Det stemmer. Ja? Det stemmer. Vi jobber i Afrika, det er det kontinentet som fremdeles har den største konsentrasjonen av ekstrem fattigdom i verden. Og vi ser det at over mange ti år fremover så vil disse behovene ikke bli mindre, men kanskje heller øke. Derfor så har vi bestemt oss for å bygge enda et skip. Det sjette skipet i Mercy Ships historie. Og vi vet at Africa Mercy, som nettopp har gjennomgått en kjemperehabilitering, tross det så har disse skipene som ligger der, står det i saltvann, det ruster og det slites og tæres, uansett hvor lenge god man er til å vedlikeholde disse skipene, så har de en begrenset levetid. Og vi vet at i løpet av det neste tiåret en gang, så vil vi være nødt til å erstatte Africa Mercy. Og da har vi fått på plass noen løfter om grunnfinansiering, som gjør at vi kan gå i dialog med noen verft om å starte planleggingen av et nytt skip. Ja. Det er helt fantastisk. Ja, det er, ja, det, det er veldig gøy. Vi har jo nettopp lansert et nytt skip. Ja. Så det er jo helt ellevilt. Man kan jo tro det er liksom det samme skipet, at vi sier det nesten det samme vi gjorde for et par år siden. Det er jo nærmest det, Bowie, er det ikke det? Jo, det er jo det. Altså, det nye skipet som vi snakker om å bygge nå, det blir jo samme, vi bruker samme tegningene for å spare penger da. Så bruker vi samme tegningene, så det blir det søsterskip til Global Mercy. Så vi får to like skip da. Vi skal jo fortsatt bruke Africa Mercy fremover. Altså, vi har ikke noen planer om å ta det ut av drift enda. Men etter hvert så blir det jo på gammelt, selvfølgelig. Det er jo sånn med alt. Men så vi har signert kontrakten på at vi skal bygge et nytt skip. Når de starter å bygge, det har vi ikke fått noe dato på enda. Men i løpet av de neste årene så er vi i full gang med nytt skip igjen, og det blir jo kjempespennende. Så da vil jeg gjerne være nede og se på byggeprosessen. For det som er spesielt med Global Mercy, det er jo de store treningsfasilitetene i tillegg til sykehuset. Det er kanskje det som er den store forskjellen, og som kanskje utgjør en... For det er jo viktig for Mercy Ships å trene helsepersonell. Det er viktig, og så er sykehuset på 7000 kvadratmeter mot 1200 kvadratmeter på Africa Mercy, så det er klart det er jo 6 ganger så stort sykehus. Ja. Så det er jo en kjempeoppgradering av hele operasjonen vår. Men det trengs. Uansett hvor mange pasienter vi opererer, så er det fremdeles udekte behov. Så vi må bare manne oss opp og øke vår kapasitet så mye som vi klarer. Det er jo en kjempeutfordring nå, merker vi, og ikke minst rekruttere nok folk til de to skipene vi har. Og når vi skal ha Global Mercy og den nye, enda et skip på samme størrelse, så vil jo det også øke behovet for frivillige. Helt klart. Vi vil kanskje trenge halvannen gang det vi har behov for i dag. Ja. Så det kommer noen store utfordringer. Nå har vi jo tid til å forberede oss, da. Så det blir jo bra. Ja, for hvor lang tid kan det ta, Bowie, å bygge sånn skip? Jeg tipper 5-6 år fra de begynner på skipsverftet til å legge kjølen til vi er ferdig. Nå er det jo alt med tegninger og få alt på plass og få riktig team til å det skal jo bygges i Kina igjen. Så vi må ha rette folk som skal være med på prosessen. Ja. Som finner tegningene og starter opp alt. For du må få tak i stål, du må få tak i alt av utstyr som skal til skipet, maskiner. Og det er jo en enorm jobb. Så ting som skal flyttes rundt og komme på plass. Samtidig så er det nok enklere denne gangen når vi har gjort alt dette her en gang for ikke så veldig lenge siden. Ja, sist gang så var det jo første gang vi gjorde dette her. Ja, det er jo, så dette blir det andre skipet vi bygger fra bånd. Så du nevnte at vi hadde 6, dette var 6. skipet. Vi har jo ikke 6 skip nå, men det blir 3 skip da på en gang. Så det blir spennende. More than 45 years ago, Mercy Ships started with one vision, to bring hope and healing across the seas, using hospital ships to save, train, and transform lives. That vision has grown more than we could imagine, impacting more than 2.8 million lives since 1978.
Yet the need remains staggering. With one person dying because of a surgically treatable disease every 2 seconds, there's no time to wait. The demand for safe surgical care isn't slowing down. So neither are we. That's why we're embarking on a journey to construct a brand new hospital ship designed to provide more quality education and surgical care than ever before. This isn't just about building a ship, it's about building a better future together. A future where greater access to safe surgery not only saves lives, but restores dignity, instills hope, and rebuilds communities across sub-Saharan Africa. Constructing a new hospital ship began as a dream, but the first anchor gifts from incredible partners have made it a possibility. Now, we need your help to turn it into a reality. Every gift, prayer, and action bring us another step closer. As we start this journey together, join us in bringing more hope and healing into the future. Da har vi fått et nytt ansikt i studio. Dette Guro Helmersen Fagervik. Velkommen, Guro. Tusen takk. Guro, hun skal jobbe tett sammen med Bowie for å rekruttere frivillige hos oss. Og Guro, hun kommer fra Manpower Group, der hun har jobbet med rekruttering til næringslivet i mange år. Men så hadde vi noen kaffeprater sammen her på begynnelsen av året, og nå du blitt en del av teamet vårt. Velkommen, Guro. Tusen takk for det. Jeg jo litt nysgjerrig da, Guro. Jeg kjenner deg ikke så godt, men hvordan kan det ha seg at du ønsker å jobbe her hos oss i Mercy Ships? Jo, det var jo dette med mening i jobben som trigget meg veldig. Mm. Det å kunne jobbe for en større sak. Så det kjente jeg ble veldig nysgjerrig på. Kjente du litt til oss fra før da? Eller? Ikke så mye. Nei. Jeg hadde jo hørt om Mercy Ships, men ikke så, hørt så mye mer enn sykehusskipet. Ja. Mm. Men Guro, du har jobbet med å rekruttere til næringslivet mange år. Og det jo ganske forskjellig fra den jobben du har fått her hos oss. Det ikke det? Jo, absolutt. Det en veldig stor forskjell. Nå skal man jo gå mer bak på drivkraften til menneskene og finne de dedikerte som ønsker å bruke sin tid og kompetanse til å gi til de som trenger det. Så det en veldig forskjell på det jeg har gjort tidligere, vil jeg si. Mm. Ja, vi skal jo jobbe tett sammen, og vi har jo allerede vært ute og stått på stand. Vi stod på stand på medisinsteknisk forening. De hadde landsmøte her i Kristiansand på Kaledonien. Og det var jo gøy å ha deg med der og stå og snakke med fagfolk liksom, som vi trenger til skipene våre. Jeg vet ikke hva du synes om det. Jo, det var veldig gøy å få lov til å være med og se på. Medisinsteknisk personell og det å kunne fortelle om oss og hvordan de kunne bruke sin kompetanse inn hos oss. Ja. Ja, det var veldig artig. Jeg husker dere fortalte at det kom en dame som bare kom bort og bare begynte å gråte. Da hun så, da de gikk opp for henne hva vi representerer, og det synes jeg ganske fantastisk. Ja, en som kom bort og sto og kikket på stand, og liksom, ja, men dette må være den fineste stand, og så bare sto og gråt. Mm. Og det synes jeg er fint da. Jeg liker det når folk skjønner hva vi faktisk gjør. Mm. At vi, så var det flere der som lurte på kanskje dette var noe for oss å reise ut. Og det er jo noe vi virkelig trenger da, medisinsteknisk. Absolutt. Og mange av de hadde jo ikke hørt om oss fra før av. Så det var veldig gøy å kunne fortelle om vårt budskap til de. Ja. Mm. Men vi trenger mye folk, alltid. Vi trenger veldig mye folk. Men det er vel noen spesielle stillinger nå, akkurat nå, som vi trenger mer enn andre, er det ikke det? Jo, altså vi trenger jo alle, men akkurat nå er det jo mer trykk på helsepersonell. Ja, det vil jeg si. Det er sykepleiere og kirurger, medisinteknisk personell. Masse støttefunksjoner til, på sykehus, som trengs nå. Men ja, og det trengs jo i fremtiden når vi skal bygge nytt skip, så da trenger vi mye folk fremover. Det blir bra. When you come with Mercy Ships, you get spoiled for the ordinary.
You get an amazing opportunity to serve alongside incredible people from all different nations, all different backgrounds, and you get to serve amazing people in the countries that we serve in, and your life will be changed. You will never go back to what you were before. I think it's an incredible experience. In sub-Saharan Africa, 93% of the population can't access safe, timely, and affordable surgical care. For many, hope and healing seems out of reach. Mercy Ships is here to change that narrative. Our volunteer crew delivers life-changing surgical care and education straight to those who need it most on board our fleet of hospital ships. And it's all made possible by people just like you. Mercy Ships has changed me in the way of seeing how God redeems pain and suffering and turns it to joy in the lives of our patients and in our own lives. I came to volunteer and to give of myself, but really somehow I'm walking away with more than I could have ever hoped to receive. The beating heart of each hospital ship is its own vibrant and unique volunteer community, made up of individuals bringing their own diverse skills, languages, and cultures, all in pursuit of one life-saving mission. Mercy Ship is not just about the work, it is also about the love and caring that people have for one another. The moment you board the ship, you become an instrument in God's heart. While surgeons and medical crew bring hope and healing in the operating rooms and wards, the need for volunteers goes far beyond the hospital. Mariners, engineers, cooks, plumbers, teachers, administrative professionals, and so much more. No matter your skill set, if you want to use your time and talent to change lives while experiencing life-changing transformation for yourself, then you're exactly the kind of person we're looking for on board. It's a unique opportunity to use your skills, talents, and gift to help others in need. It's a chance to meet a real difference in the world. When you come in here and instead of numbers, you see real people and you see their faces and hear their stories, everything changes. In here, you grow as a person and as a professional. After Mercy Ships, you can just go back home and keep being the same person you were. In here, you find purpose. Our purpose is a mission 2,000 years in the making, to love and serve one another as Jesus Christ did. Mercy Ships is committed to partnering with Africa to make a lasting difference. And it takes a community of passionate and daring people like you to make it happen. Come experience it all for yourself and find your place on board today as together we show how hope is on the horizon. Dette gøy, for nå har vi fått med oss Synne I studio, og Synne, hun niesa mi, og har akkurat, altså bare for noen dager siden, kommet tilbake fra Global Mercy, hvor hun har vært frivillig I et halvt år. Wow. Velkommen hjem, Synne. Takk. Har sjelen kommet hjem også? Ja, begynner. Ja, begynner å lande litt nå. Så... Du begynner å lande litt? Ja, gjør det. Hvordan var det å komme tilbake? Det var litt rart. Det liksom du har gått fra den hverdagen der nede, hvor du har folk overalt, og ja, jobb og fritid og ting blander seg litt, og så hjemme også det ganske stille, og alt det som det var før jeg dro. På en måte. Du forandret, men Norge det samme. Ja. Det spesielt. Det ingen som ser på deg at du har forandret. Nei. Så. Men går det bra? Ja, ja. Det gjør det. Mm. Jeg har hatt litt av en opplevelse der nede. Det har vært utrolig lærerikt. Det, ja. Det har gjort mye. Mm. Men nå, Synne, så skal vi treffe ei du ble kjent med ombord. Julie de Presno. Mm. Var det en, hvordan var det vennskapet? Det var veldig fint. Det var fint å ha noen andre som var norske og som var nesten samme alder. Så mm, det var veldig fint. Ja, da vi så heldige å ha fått med oss I studio Julie fra Oslo. Hei, Julie! Hei, Sam! Hei. Du, Julie, nå må du fortelle oss. Du har vært ute på et eventyr, men først, hvem Julie? Hvem Julie? Det ja, det et stort spørsmål, holdt jeg på å si.
Jeg jo en eventyrslysten jente som alltid på jakt etter litt spennende ting og forandring. Jeg oppvokst i India som misjonærsbarn og har forflyttet rundt veldig mye opp igjennom. Så når dette med Mercy Ships kom opp, så tenkte jeg at det var helt perfekt for meg, egentlig. Hvordan hadde du hørt om Mercy Ships? Hvor hørte du om det første gang? Du, jeg hørte om det fra en mor til en av ungdommene i menigheten som jeg hjalp til i før. Jeg studerte sykepleien. Så fortalte jeg bare at jeg studerte, og så sa hun, du, har du hørt om Mercy Ships? Jeg og mannen min støtter det arbeidet. Og så sa jeg, nei, aldri hørt om det. Og så fortalte hun litt, og da ble en drøm født. Så helt siden det så har jeg, og det jo da 8 år siden kanskje, som jeg hørte om det for første gang. Så da har det vært en stor drøm siden det, egentlig. Lang planleggingshorisont, da. Så gøy. Absolutt. Men hva slags yrkesbakgrunn har du da? Vi skal jo senere snakke litt om hva du har gjort i Mercy Ships, men hva er yrket ditt? Nei, jeg jo sykepleier, så jeg har jobbet litt omkring, men jeg valgte jo også, jeg jobbet litt på medisinsk avdeling, og så valgte jeg å gå inn mot kirurgisk retning på en måte for å få mer relevant erfaring. Så de siste 4 årene nå så har jeg jobbet på thorax-kirurgisk avdeling her i Oslo, som har hjulpet meg litt, vil jeg si. Det må jo være fantastisk å vite at du kan bruke yrket ditt i misjonen og ute i Afrika. Kan ikke du fortelle litt om, liksom, fra du hørte Mercy Ships til du faktisk var ute på et skip? Jo, altså jeg tenker jo at jeg alltid har hatt et ønske om å hjelpe andre i nød, på en måte. Og at jeg alltid har hatt en drøm om å jobbe humanitært. Og så har jeg hørt om alle ulike organisasjoner man kan hjelpe til med. Men jeg har i hvert fall skjønt det litt som at der er det ikke like sykepleie som jeg er vant til her. Der får du kanskje ikke samme pasientkontakt. Det er kanskje et større flyt av pasienter. Så jeg har egentlig hatt et ønske om å skape den relasjonen da, med pasientene. Og gjerne da i humanitært eller volontært arbeid. Som sagt, når jeg hørte om det, så var det jo helt midt i prikk. Mm. Og så var jeg veldig ivrig da, så fort jeg hadde liksom nesten 2 års erfaring, så søkte jeg, og da var det litt sånn, nei, dessverre, du har ikke jobbet i 2 år ennå, og du har, ja. Og jeg bare, nei, er det sant? Jeg hadde så lyst, liksom. Men så kom jo korona, og så ble alt satt litt på vent. Men så når jeg søkte ny jobb, også her i Oslo, så sa jeg jo fra start at liksom, jeg har en drøm om å dra på Mercy Ships, og hvis jeg kommer inn der, så drar jeg, og da får dere enten gi meg permisjon, eller så slutter jeg, og sånn er det på en måte. Det er dedikert da. De på jobben ble jo veldig glad når de hørte at jeg hadde kommet inn da, så det var jo null stress å få permisjon og få lov til å reise dit, og de har vært så engasjert og så nysgjerrig og spurt etter masse oppdateringer og... Så bra. Så bra. Vi vet jo det at det er jo når folk forteller venner og bekjente og sånn om arbeidet, det er jo noe av det som er den viktigste årsaken til at folk reiser ut med oss. Du er jo selv et eksempel på det, og så den ambassadørrollen du har nå, den er kjempeviktig. Så fortsett å fortelle og utbrodere om det du har opplevd. Og inspirere andre til å gjøre det samme. Det gjør jeg, og det er mange som kommer opp til meg og er interessert, og som er sånn, du, jeg kjenner en som er interessert, kunne du ha snakket med henne eller han? På en måte, og så hadde jo jeg også, var jo heldig og fikk snakket, ble også koblet opp med en som hadde vært der før jeg reiste ut da. Så det var veldig deilig å ha noen å liksom stille alle spørsmål til, og liksom, som var med litt og oppmuntret meg og gjennom på en måte prosessen da, så jeg visste litt hva jeg kunne forvente meg. Så det var veldig hyggelig. Og så er det jo liksom det å føle litt at du lever ut kallet på en måte da. Følte jeg i hvert fall veldig når jeg var der, at det er det her. Her er det her jeg skal gjøre, og jeg føler meg veldig på riktig plass. Så vi har jo et flagg her da, det er jo Sierra Leone. Og det er ikke uten grunn, fordi både du og Synne har vært der, da. Hva sitter du med å ha vært der? Eller
Hvor lenge var du der først? Og så, hva sitter du igjen med? Har du en episode som du som har brent seg fast? Jeg var der i 3 måneder, fra januar til april, så jeg gikk på den verste vinteren her og koste meg der nede. Det var helt perfekt. Og jeg sitter jo igjen med så mye. Det er veldig vanskelig å peke ut én ting. Det tror jeg Synne kan være enig i, for det var så mye inntrykk, og det var så mange ulike ting. Men jeg tror for meg så var det pasientkontakten. Det var noe helt annet enn hjemme, fordi de som regel var der så lenge, og de var veldig kontaktsøkende, og det var liksom nesten naturlig på en måte å bli venn med pasienten. Og det er jo mange rolige stunder, og da satt man og spilte spill og snakket, og ikke minst danset. Vi gikk sånn waka waka dans i gangene for å få de opp på hver dag, liksom. Og vi lo og hadde det så gøy. Så det har gjort skikkelig inntrykk på meg, og de barna var jo der ganske lenge fordi de ble operert i beina og trengte gips. Så de måtte jo ha gips i minst 6 uker, så de ble man jo skikkelig godt kjent med. Og det var jo noe av det verste med å reise, det var jo så havet på de, liksom. Når man hadde liksom, ja, fått de skikkelig på hjertet, da. Så det tenker jeg fortsatt på. Jeg har venninner der nede fortsatt, som liksom oppdaterer meg litt, og sender litt sånne små hilsninger og sånn, da, fra barna og fra meg. Ja, det er jo litt spesielt med Sierra Leone og Liberia, det at de snakker jo engelsk. Ja. Ellers er det jo mye fransktalende land, og det er jo enklere for oss nordmenn som har som regel mer engelsk enn fransk undervisning, og faktisk kommunisere med lokalbefolkningen. Da. Ja, og det, jeg har jo ikke vært ute før, men jeg har skjønt på andre også at liksom, de har aldri klart, eller aldri kan man ikke si det, men de har klart å få en veldig mye tettere connection med lokalbefolkningen og pasientene nå enn tidligere, og det er jo på en måte... Veldig mange snakker jo bra engelsk, men det språket de har også, Krio, er ganske likt engelsk. Det er som en litt sånn tulle engelsk, eller broken English. Jeg koser meg veldig med å lære meg litt av det, da. Kan ikke du beskrive en sånn typisk hverdag, bare sånne korte trekk? En hverdag på sykehusskipet for en helsearbeider, en sykepleier? Da er det jo... Spørs om du er frokostmenneske eller ikke, men da begynte vi vel, var det 8 kanskje på jobb? Eller 7:30, jeg husker ikke hvert da. 7 var det ikke, ja. Spiller ikke så stor. Men da var det å bare gå ned fra kabinen din og til frokostsalen, der var det jo servert frokost, og spise litt. Og så rett ned til sykehuset, og det tok jo da et par minutter, ikke sant, å springe ned de trappene, så det var deilig å kunne sove litt lenge. Og så starter jo dagen med en felles rapport, har en liten andakt og ber og legger dagen i Guds hender. Og så fikk du jo fordelt noen pasienter, og så er det jo en ganske sånn tydelig struktur på hva du skal gjøre, som de har utarbeidet veldig godt, da, sånn så at alle kan på en måte hoppe inn og gjøre jobben sin. Så da har du på en måte sjekklister du skal følge, og du går rundt til pasientene, og kanskje 4-5 stykk. Og så hjelper de med medisiner og mat og sårstell og så videre. Og så har vi da som sagt en liten sånn dans midt på dagen. Og så på ettermiddagen klokka 2 så gikk vi alltid ut på verandaen på baksiden av båten for at alle skulle få litt frisk luft. Og der var det jo at vi spilte og lekte og musikk og... Det var skikkelig deilig sånn høydepunkt på dagen, bare kunne, for da hadde vi levert over til kveldsvaktene. Så da satt vi der og koste og slappe av. Og så etter det så kunne man jo velge, jeg og Sydne var jo mye ute av skipet også, dro en tur på middag ute i byen, eller en tur til markedet, eller noe sånt. Eller så kunne man også bli på skipet, det var jo så mye å finne på, både ulike grupper, bibelgrupper, man kunne jo leie seg et rom og se på film, eller så var det sånn, man kunne spille volleyball og fotball, og så det fanns alltid masse å finne på, eller hvis man bare ville trekke seg tilbake og lese en bok. Og så på kvelden så var vi kanskje ved kaféen og spilte litt spill, ble det mye av, og bare hang sammen med The Ship Family da, som vi kaller det. Man får jo på en måte som en liten familie der, som man er veldig mye med.
Så det vel en sånn typisk hverdag da. Og så jobber man jo kvelder og netter og sånn også i tillegg, og en del fri da man kunne dra av skipet til strendene og gjøre litt sånt også da. Mm. Vi fikk jo litt sånn kontakt med folk som hadde på en eller annen måte en forbindelse til Norge når vi var der nede. Og blant annet en av damene som sitter i parlamentet, og vi fikk jo lov til å være med og besøke en skole. Husker du det? Ja, ja, det var veldig gøy. Det var på en måte et ønske jeg hadde med å være der og besøke en skole. Så vi har en dame på skipet som er veldig flink til å knytte kontakter, Solveig, så det var skikkelig hyggelig. Så da dro du og jeg og Lavrans og Solveig ut i bussen. Hvor langt kjørte vi? Var det 2-3 timer? Ja, det var noe sånt nå. Det var et godt stykke. Ja, skikkelig humpete veier. Og kom liksom ut i ingen steder til en skole som heter Lillehammer Secondary School. Det er jo veldig gøy da. Så, nei, da hadde hun bodd i Norge mange år da, hadde flytt under krigen i Sierra Leone, og så hadde hun valgt å komme tilbake og starte opp en skole. Så det var jo hun som hadde, og med funds da, fra Lillehammer videregående, at de hadde, det var veldig spesielt og veldig fint. Og de sang for oss og hadde med frukt til oss, og ja, det var ja, det er jo obligatorisk med barneskole der, men liksom når du kommer videre opp i ungdomsskole og videregående, så er det ikke like mange tilbud, men her fikk vi være med og se på det. Så er det noen gode minner derfra, Sida. Ja, det er et av høydepunktene, synes jeg. Det var en veldig god opplevelse. Og det at vi fikk liksom, vi ble jo med å spille volleyball og lekte litt med ungene og sånt, og det var jo veldig gøy. Det var jo, det har jo vært mange nordmenn på det samme skipet da, på samtidig. Nå, hvor mange var det nå? Ja, mens når de var ute nå? Det må jo ha vært ganske mange. Jeg tror vi var 15 som mest. Ja, på det meste, ja. Det er jo fantastisk. Veldig gøy. 15 fra Norge på ett skip. Ja, det er veldig gøy. Ja, veldig gøy. Samtidig. Ja. Det er mange som ser på programmene her som enten går med en liten drøm eller lyst til å gjøre noe selv, eller så kjenner de veldig mange. Hva vil du si til de som tenker på om Mercy Ships kunne vært, hvordan de kan engasjere seg? Jeg vil si, og det sier jeg til alle venner vi nå, tar du mulighet til å dra, så gjør det. Jeg synes det er så verdt, og du får så mye mer tilbake enn hva du gir. Og så tenker jo mange sånn, ja, men jeg er ikke helsefagarbeider, liksom. Hva kan jeg bidra med? Men det trengs absolutt alt. Og det er veldig mange stillinger som kan bare fylles av alle mulige folk med ulike bakgrunner. Og de kan også være noen av de mer givende jobbene der de er sammen med pasientene etter sykehusfasen, for eksempel. Og passe på de der, og der trenger du ikke ha noen spesiell utdanning, sånn sett. Og bare hjelpe til rundt på skipet. Altså, det finnes så mange stillinger du kan fylle. Og det er bare et minne for livet, og jeg gleder meg jo bare til å dra tilbake, egentlig. Og der sa du klue, for har du tenkt deg tilbake, eller hvordan ser fremtiden din ut? Jeg har veldig lyst til å dra tilbake. Hadde ikke jeg hatt jobb og bolig og sånn å komme tilbake til her i Oslo, så hadde jeg bare blitt igjen til juni, hvis jeg kunne. Så jeg har veldig lyst til å prøve å dra tilbake neste år, kanskje, hvis det ordner seg. Men jeg kommer absolutt til å reise ut igjen. Det er ikke et spørsmål. Det er bare et spørsmål om når og hvor. Wow. Det er helt fantastisk, Julie. Tusen takk for at du har gitt av ditt liv, og at du er en ambassadør for oss. Så håper vi selvfølgelig at søknaden din kommer så fort som mulig, og vi gleder oss til å følge deg uansett videre. Lykke til. Gud velsigne deg. Tusen takk. Det var en ting som vi hadde, som vi arrangerte på skipet, og det var en sånn filmfestival. Så ulike folk lagde da ulike videoer, og nå skal vi faktisk få se en av disse videoene som ble lagd til den filmfestivalen.
Little ship, it's a floating village. Every day, like the one before. Little ship, full of many people. Waking up to say. Bonjour, à de body. Hola. Oh, hey, all hands. There goes the baker with his tray, like always. The same old bread and rolls we love. Every morning just the same, since the morning that we came to this global mercy ship. Good morning, crew. Good morning. Where are you off to? The cafe. I heard that there are new coffee drinks to try. I think there's chai again and maybe even soy milk. That's nice. But wait, it's all hands. Hurry up. Look, there she goes, that crewmate's late. No question. Stuck in ship traffic, can't you tell? A part of every crowd, and for some it feels too loud. And how did I get added to this chat? Bonjour, good day. How long you here for? Out of body? I'm fine. What is your role? I'm here, 6 months. I might extend though. There must be more than this mercy ship's life. Ah, Karis. Good morning. I've come to check if there are any window cabins available yet. Back again already? My roommate snores so loudly. So, any available? Have you tried getting chaplaincy involved? Oh, do you know any good ones? Well, there's no cabin changes since yesterday. That's all right. I'll just get earplugs from engineering. Do you even know your way down there? Well, it's one of my favorite far-off places. Men in coveralls, the incinerator, the aircon unit! Well, make sure you wear closed-toed shoes. But what about my Birks? I insist. Well, okay, if you say so. Look, there she goes, that girl looks so feverish. I wonder if she's feeling well. With a dehydrated look and intestines rather shook, there must be a GI virus on the ship. Oh, isn't this amazing? It's my favorite part because you'll see. Here's where the patients recover after they have had their surgery down on deck 3. Now it's no wonder that the OR's chilly. They always keep it on for blues. My medical's doing fine. Pharmacy keeps things in line. Bring your scrubs back for the rest of us. There's not enough for all of us. No jackets for the rest of us right now. Wow, you don't miss a shot, Mr. Calvert. You're the greatest player in the whole ship. I know. No person alive stands a chance against you. No academy student, for that matter. It's true, and I've got my sights set on the Mexican dinner. It's Taco Friday! Only the most beautiful meal of the entire menu rotation. But it's... You know, I'm gonna pile on the salsa. I know, but... That makes it the best. And don't I deserve the best? Well, of course you do. Right from the moment that I stepped on the ship, authenticator was a pain. I couldn't get my teams to work, and when it did, my brain just hurt. I wasn't sure what the announcement said. Look there, he goes, isn't he dreamy? The youngest crew, oh, he's so cute. Be still, my heart, so many singles. No wonder they call it a love boat. Bonjour. Pardon. Good day. How do you sleep? I'm running late. Please let me through. Toasty. My bad. Five teeth. Excuse me. Authenticate. What a nice Nalgene. Some boutique. Locked out. No news. Sanitized. Tavium. Forgot my laundry. There must be more than this mercy ship's life. Before you know it, you will love this life. Us mercy shippers are all strange but special. A most peculiar family. It's different, not wrong. That's why we sing this song. Cause we really are a funny lot. A different but a funny lot. We really are a funny lot.
Er det en ting jeg sikker på med Mercy Ships, er at denne konsentrasjonen her, den tuftet på bønn. Altså, det å be til Gud om det umulige. Men det også en annen ting, det at kanskje tro på at det umulige er mulig, og ha visjoner, Martin. Ja, dette er jo helt ekstrem visionær organisasjon, og Don Stevens, han var jo bare tydelig i 30-årene, ja. Da han bød på et cruiseskip $1,000,000. Mannen er fra Colorado. Det er prærien, det er Kobberland. Han har ingen maritim bakgrunn. Ingen forutsetninger for at han skulle kunne håndtere et sånt prosjekt. Og hadde ikke $1,000,000 heller. Hadde ikke det. Men han stolte på Gud. Ja. Og det er noe med det at, å ta inn over seg at vi er på et oppdrag for den høyeste Gud. Mm. Himmelens og jorden skaper. Ingenting er umulig for Gud. Nei. Og det synes jeg er noe av det mest inspirerende ved å være en del av denne bevegelsen som Mercy Ships er. Mm. Og det er laget en film som går på nettopp dette, og det er Don Stevens, han som etablerte Mercy Ships utenfor ungdom i oppdrag, så fikk han en visjon. Og her skal de få møte Don Stevens som snakker om disse tingene. Dette gleder jeg meg til å se. Vision is your imagination directed by the Spirit of God. If you can't imagine it, you probably can't do it. If you can imagine it and you're dependent upon God and His grace and His people, then that which you imagine spiritually may well indeed come to pass. So use your imagination with me. We're on the bridge. And as we're approaching West Africa, you will see one or two large ships coming out to meet us. You will see cargo ships, flotilla of small fishing boats coming out to welcome this Christian Charities hospital ship. This is a big ship. This will allow us to do things we've only dreamed about. We will serve twice as many people in so many areas. In addition, this ship was purposefully built as a training ship, multiplying the surgeons' efforts of hope and healing by having other African professionals observing multiple surgeries multiple times, learning by doing, and then doing under close supervision. So when we talk about doubling the number of people served, it's based on reality. Our four core values fit in very well, straight from the words of Jesus in the Gospels when he was asked a trick question. What is the greatest commandment? Number one, love the Lord your God with all your heart, mind, soul, and strength. And the second is like the first, love your neighbor, love each other, love one another. Third, we've added two more. Be a people of integrity. Let your yes be yes. No deceit. If you don't have integrity at the end of your life, you don't have much. And the last one, excellence. We should do everything, whether it's in the galley, whether it's food preparation, whether it's cleanup, whether it's laundry duty, whether it's surgery. We should aim for excellence because that reflects the heart and character of our God. His example, literally. The blind see and the mute speak, the lame leap for joy. People are discipled that come. You know, the change in the patients and their families and their communities is amazing, but I think one of the greatest changes is in those that participate. It changes us all. Ora sa sa tanga sambeno utaro teja. Ke buru dina. Ayo mi sa apa? Lor mai. Ma tradisyon ke ka samba mo finjara rola. Ablan ko bitinyo ni ala bati dinda bati dinda. Children with bow legs and no knees, it's pretty obvious when you see them how they walk, that they cannot walk very well. And they cannot run. Some of them are ashamed to go to school because they look different and they get mocked. In Europe or in the developed world, they are treated very early.
so they usually don't require surgery, but here they are recognized very late and appropriate treatment is not available, so they develop into extreme forms which you wouldn't see in Europe or America. Able to use a very simple operation actually to put those legs straight and then put them in a plaster, and when they heal hopefully their legs are completely straight, and after some weeks of physiotherapy they will be able to walk properly again and run again, play football and do all the things that they couldn't really do before. So it is a dramatic change in their life. Most of the patients that I talked with, that they have no dream or they have no hope, but after surgery there is hope in their mind. There is dream that are supposed to be realized. This is the exciting part. This is her leaving the hospital. Back in their village or their home, they can be proud of themselves or part of it. When I look at what Mercy Ships does in the area of reaching out to the people in Africa that we call the poorest of the poor, these are people that can never get the type of access that is needed to that particular type of surgery. And you see them selected by Mercy Ships and cared for the number of months that they will be with us. I think the biggest thing that you notice when you work in Mercy Ships or on the ship is that it's a completely different working environment to anything that I've experienced before. And that's because the love of Jesus is palpable on the ship. The presence of God is everywhere, and I think that has been the biggest difference in me in my life on the ship. If I ask anyone for something, there's never a no. There's always a let me see what I can do for you. There's always a let me try. There's this attitude of can do because we've got Jesus on our side, and I would say that that's been the biggest or the most life-giving experience for me. The hospitals I see out in West Africa, they have nothing.
And you can imagine, Mercy Ship is a good district general hospital with a lot of latest equipment. Put it on the ship and arrive at the shore. You know, those patients in these countries, they have no experience of what a hospital, and yet we can bring them here, show them not just surgery, not just surgical healing, but love, human touch, human respect, equality, encouragement. And then we change the life by removing what they've been waiting for so long. And they come out of it, walk down the gangway, new life ahead of them. Wow, I don't think you get any better job satisfaction like this in the world. It's a heavenly job. Over 90% of the population of sub-Saharan Africa just can't access surgery. There aren't enough surgeons, aren't enough operating rooms. That's not true in Europe, in the US. Not just surgery bringing hope and healing. It's the whole crew members, the first interaction, the first smile, the first touch. Just like Jesus using his healing hands. I'm sure he used his healing smile, although it doesn't mention much in the Bible, but I'm sure his facial expression, the smile, the touch, that started healing. We follow the 2,000-year-old model of Jesus. We're all here with a common goal. We do believe that he's called us to serve others. We come to listen, we come to serve, we come to partner. So take the steps. Just go to the Father and say, is this what God would want me to do? Life is too short to just be sitting on the couch and watching Netflix all day long. And that's great, but if you feel an urge or if you feel a small calling to do something different and make a difference, I think you need to follow that. You know, you just follow your heart. And I think, you know, the world climate right now is really kind of making people recognize that life is transient. Vil du bli enda bedre kjent med Mercy Ships sitt arbeide, så må du gjerne gå inn på hjemmesiden vår og registrere deg for å få tilsendt et sånt Mercy-magasin. Her finner du mange sterke historier, pasienthistorier, frivillige som deler sine erfaringer, masse aktualitetsstoff, så gjør gjerne det. Ønsker du å være med og be for oss, så setter vi veldig stor pris på det. Alt vårt arbeid er tuftet på bønn. Og registrerer du deg som vår bønnepartner, så vil du få tilsendt en sånn fin bønnekopp, der det står «La oss sette himmel og jord i bevegelse. Husk å be for Mercy Ships». Tusen takk for å følge denne gangen, og på gjensyn.